Velkommen til ukens WebTV og denne markedsrapporten fra Investec mandag 3. februar. Denne uken så skal vi se på Bonheur som ligger blant ukens trading ideer. I tillegg så skal vi se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. Men vi starter aller først med å ta en titt på det amerikanske markedet og S&P 500. Markedet falt kraftig på fredag. S&P 500 endte på 3226 poeng etter en nedgang på 1,77%. Indeksen har ikke falt mer siden 2. oktober i fjor. Da var indeksen ned nesten 1,8%. Ukens helhet ga en nedgang på 2,1%, og for januar som helhet viste indeksen med dette en svak nedgang på 0,16%. S&P 500 har brutt den stigende trendkanalen på middels lang sikt, noe som i første omgang indikerer en svakere stigningstakt. S&P 500 har støtte ved ca. 2950 poeng og motstand ved ca. 3330 poeng. RSI-kurven viser en fallende trend, noe som kan være et tidlig signal om også en fallende utvikling for markedet. S&P 500 anser samlet sett teknisk svak positiv på middelslags sikt. La oss da gå videre og se på fredagens sending med forskningssjef Geir Linløken, som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Bonheur, som ligger blant ukens trading-ideer. Og det har jo vært stor bevegelse siste uke på hovedindeksen. Så den har falt en god del. Ned så vidt gjennom støtten her, og nå er det da brudd på trendkanalen gjennom gulvet, brudd ned gjennom gulvet her. Det er jo ikke et salgssignal, men det er mer et signal om en svak stigningstakt eller mer horisontal utvikling. Så når jeg skrev morgenrapport eller så på markedet i går, så var jeg veldig i tvil. Er dette her fortsatt positivt, eller er det nøytralt? Så som disse signalene er nå, statistisk så er det nøytralt når vi får brudd ned gjennom gulvet på mellomlang sikt. Men hvis vi ser på lang sikt her, da, så er jo bildet fortsatt positivt. Her er det en langsiktig stigende trendkanal. Og det indikeres jo da at kursene skal videre opp. Men det vi også ser, det er at det er motstand ved 9,45. Denne all time high fra i 2018, den har bare så vidt blitt brutt. Så det har egentlig bare blitt denne sterkere motstand på det nivået nå. Så dere som allerede har rukket til å lese morgenrapporten, dere ser at der var det veldig ubestemmelig. For der står det både hold og svak kjøp. Men altså anbefalingen vår i dag, den har vi endt på er hold. Så vi er nøytrale nå til hovedindeksen. Så Bonheur er en av disse aksjene. Her har vi en stigende trendkanal på mellomlang sikt. Og kursen har brutt opp gjennom de tidligere toppene her ved 105 kroner. Og også litt motstand som lå rundt 200 kroner på kort sikt. Volumbalansen er veldig positiv. Ingen motstand i kursdiagrammet. Så Bonheur kan lett gå videre. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Bonheur. Bonheur hadde en positiv utvikling på fredag og steg med 2,4%. Det ble også en svak nedgang for Oslo Børs på fredag. Hovedindeksen endte på 914 poeng, noe som er en nedgang på 0,22%. For uken som helhet viste indeksen en nedgang på 2,8%, og januar endte med dette ned 1,9%. Går vi videre og ser på København Fondsbørs, så ble det en svak stigning der på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 1362 poeng, noe som er en oppgang på 0,22%. Ukens helhet ga en nedgang på 1,7%. Totalt for januar så endte København Fondsbørs med en oppgang på 1,9%. Ser vi på Stockholmsbørsen, så ble det en svak nedgang der på fredag. Stockholmsbørsen OMX SP endte på 689 poeng, noe som er en nedgang på 0,23%. For ukens helhet viste indeksen en nedgang på 1,6%, og totalt sett for januar så endte indeksen da opp 1,2%.
Investec spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Da avslutter vi dagens sending med en gjennomgang av de nye sidene til Investec, hvor Christian Harto, daglig leder, skal ta oss gjennom de nye funksjonalitetene. Ha en fin dag! Og jeg tenkte bare å ta en kjapp introduksjon og vise litt hvorfor vi har gjort det sånn som vi har gjort det. Og det egentlig tre grunner til at vi har gjort det sånn. Og det at vi ønsker å gi mer plass til grafene våre på siden, så det skal være større grafer også på mindre enheter. Det andre at det skal rett og slett bli bedre på mindre enheter, så hvis man sitter på iPad eller på mobiltelefon eller på 13-tommers skjermer eller noe sånt, så skal det gi mer informasjon uten at man trenger å ha menyen på venstre side. Og ikke minst så skal vi gi den beste informasjonen med en gang, så man får en ordentlig dashboard-følelse og en startside som gir deg mye informasjon på kort tid. Så måten dette her bygget opp på at vi ønsker da å gi en liten markedskommentar helt da til venstre øverst der. Her sier vi da at det var en nedgang på Oslo Børs. Og man kan trykke på denne markedskommentaren selvfølgelig og komme rett inn på den automatiske markedskommentaren som plukker ut noen case som skrevet av Investec datamaskiner. Videre så viser vi frem da det som dagens case, og i dette tilfellet her da, så det Borregaard som dagens case. Helt til høyre så vil vi da ha en liten tabell som viser enten nyheter, forskning eller kurs og webinarer. Og her kan man da trykke på forskning hvis man ønsker å se på den nyeste forskningen, eller nyheter hvis man ønsker det. Og denne her vil automatisk være stilt inn på det som mest relevant. Akkurat nå så sitter jeg på en ganske liten skjerm, så det, og likevel så får jeg da vist frem mye av informasjonen på en gang. Videre her så det da mine aksjer. Her kan man da legge til aksjer direkte. Ønsker jeg da å ha med Norsk Hydro på listen min, så legger jeg den direkte inn her, og så vil den komme opp, og da gir den en informasjon på hvordan Norsk Hydro ser ut på kort, mellomlang, lang og totalanalyse. Så her kan jeg legge inn så mange aksjer jeg vil, men da vil det være da bare de fire eller fem første som blir vist. Man kan gå inn på listen her, og så kan man slette og legge til så mange man ønsker på mine aksjer, for å holde da en oversikt over aksjer man interessert i. Morgenrapporten ligger her, og dagens topp 50 vet vi veldig populær. Her vil da de fem øverste aksjene på topp 50 bli vist. En link direkte inn til modellporteføljen ligger også her, og vi også har også da en oversikt over Hausindeksen. Så Hausindeksen viser da Hausen på kort sikt og endringer siste uke. Så her ser vi da at det her har vært et ganske stort fall siste uke, hvor Hausen har falt en del tilbake, som skyldes da mye uroligheter som har vært den siste tiden. Men der kan man også selvfølgelig da gå direkte inn og se på Hausen. Innsideren også da selvfølgelig med på et dashboard, det veldig viktig å ha en oversikt over det. Og her ser vi at det 23 kjøp og 9 salg, som utgjør da en kjøpsandel på 72% siste måned. Ønsker man det selvfølgelig å trykke direkte på aksjene, så kan man jo bare trykke direkte på selskapene rett fra startsiden. Helt i bånd så har vi flere nyheter, vi har mer forskning, og vi har da gårsdagens vinnere og tapere. Som dere også har lagt merke til, så det da en ny meny. Vi går bort fra den venstre side-menyen som vi har hatt i mange år, og vi går da over til å kategorisere inn de forskjellige verktøyene inn i da det som heter marked, anbefalinger, stockpicking, mine sider, forskning, produkter og hjelp. Og vi har sittet og brukt dette her nå i et par, tre måneder og testet dette ut, og det en helt annen måte å jobbe på, og det fungerer på en veldig, veldig god måte. Så dere som bruker dette første gang i dag og i går, så gi det litt grann tid. Det blir veldig, veldig bra og en veldig effektiv måte å jobbe på. Under marked så ligger markedskommentaren, Hausen, aksjer, indeks og web-tv. Anbefalinger. Her det jo da
morgenrapporten, dagens case, modellporteføljer. Trykker man på disse her, så vil da resten av den samme kategorien legge seg horisontalt under. Så da kan man gå direkte til tradingen der, eller modellporteføljer, eller hvor man ønsker å gå inn. Dette er typisk da de subjektive tingene vi har, hvor det er analytikere som er innom og plukker ut selskaper. Stockpicking er jo da topp 50 aksjeutvelgelse, som er kanskje de mest populære produktene og analysene. Så her er det jo da produkter dere kjenner godt igjen. Og mine sider, forskning tenkte jeg skulle gå kjapt innom også. Vi har laget og kategorisert opp forskningssidene på nytt for å vise frem forskningen på en mye bedre måte. Er det for eksempel trender man ønsker å titte på, trykker man på trender. Det vil også da være kategorisert inn på siden her. Ønsker man å lese om stigende trender, så går man rett på stigende trender og får en oversikt over hvordan det har utviklet seg. Og en liten da oppsummering over hvordan stigende trender har gjort det da opp imot referansen. Her kan man også selvfølgelig da fordype seg direkte i forskningsrapporten hvis man ønsker det, for de som er interessert i å se hva som ligger bak der også. Og helt til slutt, hjelpesidene er også nye. Er det for eksempel verktøy dere lurer på hvordan skal brukes optimalt? Klikk på verktøy. Lurer dere på da for eksempel hvordan sesongvariasjoner fungerer, eller trading limits? Trykk på det, og så er det godt forklart hvordan dette her skal brukes, og hvordan man kan få større utnyttelse av programmet til det daglige arbeidet.